Det var ikke vanskelig engang. Var det der, eller? Jeg ble nummer 16.
Var det varmt? Av 46. Bra det. Ja, vi skal jo. Vi skal en gjennom skole på skole, så vi skal jo ha Siggerud. Hva det med Siggerud, så jeg skal ha noen skole? Nei, men det var jo helt flott.